timer i retten her utenfor Istanbul, så har vi vel ikke blitt noe særlig klokere. Tiltalen over 600 sider, men det ingen bevis i materialet, og de 16 som står tiltalt, vi vet faktisk ikke hva de har gjort galt. Og det var det flere av de fem som vi har hørt vitnemål fra i dag, som la vekt på hva de har gjort galt. Det eneste de vet, at de risikerer nærmere 3000 år og livstid hver, og at de står tiltalt for flere hundre millioner kroner i erstatning. Så langt vil jeg nok si at retten dessverre ikke har overbevist oss, og at det virker mer som et politisk Kafka-prosess som vi har blitt utsatt for.